Der. Der er vi tilbake igjen. Det var jo litt uheldig. Klikket på noen linker som Risla sendte meg. Da bare gikk det helt fullstendig gærent her. Hva er det du sender ja, til Seb nå, Risla? Ja, faktisk, Risla. Hva er det du sender? Vi kan ikke dele de linkene her, for da blir vi bannet. Ja, ja, det går ikke. Da skal vi se, du deler fortsatt den... den der. Vi har ikke kjørt trekning på, på den enda. Men jeg får ikke den opp igjen nå på streamen din, Risla. Gjør du ikke det? Nei. Rart. Jeg ser noe... Du ser den, Eliserus. Jeg ser... Ja. Men ikke på streamen. Nei, for jeg har den ikke opp. Jeg ser den bare på Discord. Ja. Ja, men da får Risla si hva den heter, og så kjører vi trekning. Det er siste sjans, 30 sekunder. Honkbot i chat, hvis du skal være med på trekning av en USP. Hva heter den for noe, Risla? Skal skrive det i chat. Purple DD-pat. Purple People Eater. Der har vi den, vet du. Da kjører vi rett og slett bare den trekningen der vi, og så... Oi, oi, det ble... Nei, jo nei. Genghis Khan, yes! Nei, det der krever reroll, faktisk. Dette er ikke rigged i det hele tatt. Deilig. Det er ikke rigged, folkens. Ja, gjorde seg ikke veldig rett, men vi er i runde 5, by the way. Så. Ja, vi setter over live rett inn vi nå. Der er det rett og slett live, altså. Det er 2-0 til Hollywood-para-gjengen. Og Parra og Geir sitt lag har startet på CT-sida. Vi ser at det er et push opp mot B. Jorseth sitt lag prøver å komme seg opp, prøver å få planten. Get Norway på vei opp på spot. 2-3. Roy Parra og Lenny igjen forsvarer. Finner GT Norway der. Solace alene. Solace kjempesterk. Kan lett klare å få tatt de tre her. Får to stykker der. Fin jobb mens Parra blir for sterk. Så 3-0. Ryggen til Jorseth. Ryggsekken til Jorseth. Som har valgt dette mappet her da. Og må starte på den vanskelige T-sida. I hvert fall synes nå jeg at T-sida på Vertigo er vanskelig. Jeg har et litt noob-spørsmål. Ja, kommer det. Nå er jeg inne på serveren i spillet, og ser en sånn autodirektor. Hvem ser du nå? Nå er jeg på Roy. Ser du Roy? Yes. Ja, det er jeg også. Ok, men da er vi på samme... Ja da. På samme... Ja. Ja, ser vi et push mid til... Oi, nydelig dobbelt alene der! Roy også fikk en dobbelt rett før. Her blir gjort hakkemat av hele ryggsekken til Jorseth. Jorseth alene tusler og går. Vi får ta litt Jorseth-cam utenfor rekkverket og blir voldsomt behandlet alene i der. Det er veldig tungt som er på å starte som T. Ja. Så... Og det er så masse lyder også, på en måte. Det er litt sånn som på Nuke. Man vet ikke helt hvor alle er. Og så er det veldig sånn, jeg føler det er en sånn push-map. Det er et pushemap, ja. Det er det. Lett å kjøre raske pusher. Det er vel egentlig noe man ofte gjør. Opp A-ramp pleier å være mye som skjer her. Men vi ser at Jorseth og kompani prøver seg på B her, og B-ramp. En liten boost på utsida. Vet ikke om Parra fikk til å se noe der. Hvis ikke, så er Solis i veldig god posisjon og får Parra. Har de fin kontroll på B, tar over spotten. Roy kommer inn og prøver å gjøre noe med det. Går rett i bare. Ja, der gikk Roy rett inn i sikt også. Men vi ser at CT har to MP9 og en Mac. De har ikke oppgradert våpna i det hele tatt. Vinner de fire første rundene og så bare beholdt våpna. Så økonomien til CT er relativt... dårlig egentlig til å vinne i fire runder på rad. Ja, skjer det noe i... Da var det noen kommentarer i in-game voicen. Du må gjerne oppdatere oss på både chatten og voicen,
Elisabeth. Ja. Nei, det var egentlig ikke noe særlig. Det var bare det at Holmko sier er ikke gjort et entry aller sist igjen. Men det var en runde siden. Ja, godt spørsmål, Holmko. Og Glersy trøkker seg opp og får Geir på A-rampen. Jorseth jobber mot A-side. Mm. Og Vinosten kommer til å få sin overraskelse. Gjør det. Og der har han momentum også når han kommer seg opp der. Ja da, Jorseth viser hvem som er sjef. GT Norway også. Jeg vet faktisk ikke hva han heter. Han er egentlig den eneste, tror jeg, av alle de som spiller jeg ikke vet navnet på. Da jo han up for a surprise, kan jeg si, herved. Ja. Ja, jeg ga. Ja, vær så god. Nei, det var bare Rishla som kom med en liten sneaky kommentar. Hva tenker du Bettan? Hvem favoritten her? Og det skal påpekes at hvem Bettan? Bettan, ja. Det vet ikke jeg hvem han om det et nickname for deg, eller... Eller deg? Nei, han vet godt at ikke jeg blir kalt Bettan. Og at ikke jeg liker det, eller. Men da sier vi det. Eller jeg Bettan fra nå. Nei, faktisk ikke. Faktisk Bettan. Oi, Lenny da. Lenny viser seg til å være sterk så langt på sett siden. Veldig. Vi må bare beklage at ikke vi fikk de to første rundene. Det var tekniske problemer. Med Teknosaur i studio, så kan det fort vekk skje litt sånne ting. Nei, jeg skal ta all skyld på den der. Roy... Det er fine trades her da. Ja da. Glersy får vinne oss når Roy trader. Oi, Roy. Ja. Så blir de tradet tilbake igjen. Para alene mot Solis og Jorseth. Kjempesterk duo å jobbe seg mot dette her, para. Er det. Prøv å få en 1v1 først, og så en 1v1 etterpå. Men Solace og Jorseth er jo ikke selvfølgelig interessert å prøve å få det til å bli en 2v1 med en gang. Få... Ja da, sitter Jorseth pent og pyntelig og venter. Ja. De er på god gli nå, den T-siden. Og Zeta har ikke mye penger heller. Nei, nå er det en ekorunde. Mm. Ser at Para har kommet godt i gang. Og Lenny, 8 og 9 fags på de to. God start. Men de er avhengig av at resten av laget begynner å jobbe litt mer med de. Ser en boost. Jeg ser vel egentlig for meg at begge lag er sterke lag. Og GT Norway mistenker at det er en boost på gang, og bare henter Geir der. Kjempenivå på GT Norway. Det er jo ikke noe tvil om at det er litt rigged i hele greiene med laget i Jorseth. Se på GT Norway. Dette har han gjort før. Han har spilt Vertigo en vinternatt før. Ja. Og når de får inn den jokeren som han tydeligvis er, så kan det bli ganske tungt. Ja da, så har de Alex der da, som på en måte... Skulle være klampen om foten for at det skulle være greit for Jorseth å ha det sterke, den sterke kapteinstuen. Så viser seg at han bare dobbeltfregger her og der og manhandler folk left and right. Så det er jo rigged. Det er lov å skrive rigged, og det er lov til å klage på hele Jorsethen egentlig. Ja, egentlig. Jeg sier bare, kan jeg prøve å spille av litt? Kanskje det er det som skal til, at de roterer litt på stille, altså posisjoner og sånn? Ja. At det blir litt for statisk i samme posisjon. Det kan være. Veldig pen kniv på Alex der. En flott karambit. Ja. Push A-ramp. Vinosten vet at det skjer noe her. Hører at det skjer noe. Ut og henter førstemann. Vet at det kommer flere. Blir ifregget. Han trykket på høyre musetast der, altså. Midt i en fight, det er jo... Og Roy i fin posisjon til å gjøre en stor skade. Vår første... Ser neste og tagger bra. Nydelig nade. Kommer til å få en frag på den nå. Oi, veldig bra. Det er bare en veldig god med nade, faktisk. Ja, det er kjempespilt der, altså. Av Royal Shine her. Veldig. Absolutt. Solace med... Nei, hun, ja. Det var helt... Solace med fin flank der. Løper hele veien tilbake igjen. Lenny vet jo... Så ikke undervurdere Solace heller, altså. Altså det... Nei, det er jo en face at level 10, så det er ingen her som undervurderer han. Men han vet jo at de nå vet at han var på B for 15 sekunder siden. Men se hvordan det er nå. Det er jo ekstremt smart og intelligent. Lenny og Roy dobler opp, sniker seg mot der de vet han var. Mens Solis tenker at det kan dere drive på med, så skal jeg hente pack, ja. Skal vi se hvem som ler til slutt? Ja,
Men her holder de i hvert fall sammen, de to som er igjen. Ja da. Har fått pack nå. Så får vi se da, om han prøver på noe enda mer next level greier. Det er spennende egentlig. Da. Og men der hører han... Lenny hører noe. Og vet Lenny hva som skjer. Det var bra av Lenny å få den plasseringen. Men så får vi se da, om han kommer seg inn bak. Åh, blir ikke sett der, Roy. Nydelig jobb til slutt da. Det var next level. Ja, next level på next levelinga fra Solace. Han skulle bare holdt det til en next leveling. Ikke en sånn counter oppå der igjen. Bra det for Hollywood-gjengen. Hollywood-kjekasten med kompani. Ja, absolutt. Men det har jo vært veldig jevnt. Både i forrige sesong, holdt jeg å si, i forrige cup og denne. Ja. Så lagene har jo... Da får vi spørsmål, eller får en kommentar i chat der, at tror du ikke Roy fikk med seg at hun droppet bomba på ramp, at hun fikk bomba der? Det er faktisk et godt spørsmål. For hvis du gjorde det, så burde de faktisk ikke gjort den roteringen, men det visste seg jo at det holdt allikevel. Så jeg er helt enig med det visste der. Men vi gjorde nok ikke det. Åh, jordskjett. Oi, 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 jordskjett, altså. Dobler opp her og dobler opp der. Geir. Hollywood-kjekkassen alene. Har jo ikke byttet Nick på Steam enda, Hollywood-kjekkassen. Nei, han har ikke det. Det var jo en del av avtalen. Skal vi se da hva Geir kan gjøre alene mot overmakten? Oi, er det... se her. Det er litt toksikk. Hva i alle dager er det som skjer her? Er GT Norway? Er han ikke radaren på plass? Eller er antennene som er litt feiljustert? Jeg lurer på om det sikkert var en litt sånn... Det er litt sånn som man... man gjør... Jeg tror det så litt ut som man gjorde med vilje for å tulle litt. Ja. Men selv om man bruker radar, så... Eller sånn som meg som ikke bruker den, så kan man bli litt sånn... Plutselig så kommer det noen i siktet ditt som du ikke forventer skal være der. Det gjorde ikke, det skjedde ikke her altså. Nei, det gjorde ikke det. Ja da, hopp inn i chatten, Jesper i chatten. Teff hei, i chatten, hopp inn, og hei, Jesper. Halla, Kruger og Halla. Nibster, Rysla og Salat. Velkommen. Hvem heier vi på, her folkens? Jeg vil bare påpeke at Jesper er mod. Jesper er mod. Så, ja. Ser vi et push-up B-ramp, og Solace prøver seg i mid. Og Glershif entrer. GT Norway tar med seg en også. Bra jobba der. Bra jobba, ja. Para får en der. 3 mot 3. Geir får en og blir tradet av GT Norway. 2 mot 2. Lite helse på Glershif. Glershif, altså. Mens GT Norway, som kanskje har glidt litt under radaren til de fleste her, som viser seg å være en faceit level 9 og sterk spiller, som kanskje ikke alle har vært borte igjen da, er kanskje en vi må se litt opp for her. Fin, fin flash der. Og den, da tror jeg de hørte siste mann. Eller siste, en av de siste parra. Men det hjelper ikke noe, parra bare kjører i gang sprayen. Absolutt. Det blir en fin runde. Slow motion i chatten nå, alla. Hadde jo også T råd til å fordele pengene også. Ja. Flash opp B-ramp, og så ser vi det er 3 stykker på vei mot A-ramp. Men... det er litt sånn forsøk på bare å trykke på begge sides og se hvor de får til noe, og så gå der. Nydelig spray av GT der. Veldig. Så har vi hørt. Det er sånn jeg pleier å spraye. Ja, så bra. Nei, det er ikke det. Så ut som at de mistenkte at det var en på vei mot side der, så det gikk mye tydelig til fra T-siden for å skade side. Vindåsen går ned. Roy refrenger. Ser vi de har trykt seg helt opp på siden. Parra igjen alene nå da, på siten, får, må vel få hjelp fra Lenny. Går ned. Og Lenny har jo 2 stykker på vei opp på sin spot også. Oi, for en fake.
For en fake. Ja. Her er Lenny spilt ut på sidelinja, så det holder. Ja, men får første og går ned til jordsett. Er rett og slett ordentlig smart spilt av ryggsekken til jordsett. Det er litt sånn toxic i chat også. Nipsi sier det at jordsett får samlet et lag med seg selv, Alex, en level 10, en level 9, og fortsatt kommer til å tape første kamp av syk. Ja, det... Da kan vi tolke litt inn at Hoppin han har satt inn sine kanalpoeng på at Jorseth skal tape første map. GT4 Roy der, som sitter Oi. Og går ned til 1 HP da. Bra damage fra Roy det der. Bare her med første, Oi, og kan få 2 der, men blir hentet. Ja. 6-7. Jeg tror ikke det er noe hemmelighet at Geir og gjengen ikke likte dette her. De sa vel i studio før matchen at drittmap-valg av Jorseth og kompani. De har rett og slett kynisk bare valgt map som de tror de har en fordel på. Strategisk, rett og slett. Og at motstanderen faktisk bare ikke liker å spille på mapet. Men er det på en måte, altså med tanke på at det er vinn eller forsvinn og ikke noe lower brackets, er det, altså man kan jo si hva man vil om det, men er det innenfor, sånn egentlig? Ja, det må jo være innenfor. Det er jo et map hvor du må drive med teamplay, på samtidig som det er mye mindre spilt enn Inferno, som alle i GP spiller masse. Så jeg kan godt hende at det er det som er grunnen til at Jorseth sin ryggsekk, at de valgte å banne Inferno som det første map-bannet. Og da... Oi. Veldig fin runde av CT-siden. Ja, og så gikk... Geirø-gjengen ikke for å banne Vertigo, så valgte ryggsekken til Jorseth. Vertigo, det er en mine... Ryggen til Jorseth, den... Nå er vi ute og kjører her. Men det er i alle fall... Det er nok noe mindgames ute og går her. Men, 7-7. Men Roy har gjort det veldig bra på Vertigo. Det er et poeng det Nipsi skriver. Ja, du må lese opp de meldingene, vet du, så... Ja. Hva er det Nils skriver da? Royal har 100% winrate på Vertigo i Gape Cup. Ah! Så hun har jo feiling. Da har hun spilt det en gang, sikkert. En Oi. Fin spray av Geir der på forne 2 mann. 4 mot 3. Men GT Norway presser seg opp på site. Enter Lenny der. Åh, frekk kniv på gang! Nei, åh! Åh, Gud, bedre! Ja. Hører at han koser seg i in-game-chatten, og såles rødde runda. Der synes jeg egentlig det hadde vært på sin plass hvis han feilet og laget tappte, sånn at han med et sånt kniveforsøk driter seg ut, men det funket. Funket å være litt ufin siste runda. Ja, det er på en måte sånn for å ta litt måte fra dem, liksom. Det, ja. Det er litt... Ja. Her er det, har vi fanboyen til Jorseth i chat også. Hopp inn. Jorseth 89, OMG. Hashtag kino. Ja. Jorseth som skulle være i studio da, men som trakk seg, er jo litt beskjeden Jorseth. Ikke Jorseth, hopp inn, men jeg beklager. Hopp inn, som egentlig skulle være med her i dag. Oi, litt synes det her var for skummelt å sitte i studio. Nei, snill da. Ja. Jeg hopper en pyse, liksom. Hopper en pyse. Mm. Men du vet, jeg tror han var mer redd for å sitte her og måtte ta hensyn til 2 skravlebøtter. Ja. Så jeg tror det er sikkert... Det hadde bare blitt 1 skravlebøtte, for da hadde ikke den andre skravlebøtta vært her. Ja, ok. Ja, men da er han rett og slett bare pyset. Ja, vi sier det sånn. Ja, det er stillingen 7-9 til Jorseth. Oi, sånn. Legger one-way i min. Ja, det er frekt. Å, Jorseth, stykker. Altså. Ja, kom igjen og gå for den eisen da, Jorseth. Ja. Lenny, opp og nikker og tagger litt. Men jeg går ned til... GT, ja. GT og Solace. Får de 2 siste. Ja. Her har vi fått opp en negev på Glersy. Ja.
Jorseth på pluss KD igjen. Absolutt. Mens det er Parra som toppfreger på andre laget, med Roy på den andre plass. Ja, Roy har gjort det bra etter laget. Ja, her ser vi at Alex faktisk har prekka Molotovs på Vertigo. Det er... ja, hva sier dere, folkens? Er det rigged at Jorseth har fått med seg Alex, som kan Molotovs, innøvde Molotov-lineups på Vertigo? Er jo han og kanskje en til i hele GP som kan det. Kommer Parra snikene sin rett i sikte til Jorseth. Dette er en duell som Jorseth kommer til å ønske å få. Ta ut sterkeste, antatt sterkeste kortet på andre laget i starten. Parra er ikke helt fornøyd med det. Hva er det der? Alex for Roy, GT for Lenny og Vinhosen refragger. Og Geir også er med på å gjøre en jobb her. Og der går også Vinhosen ned. Geir alene har pack. Er på tur. Det er jo disse situasjonene her som Geir er sterkest, da. Man ikke trenger å tenke på teammates, for de er beita sønder sammen. Ja, men da er det liksom ingen å beite, så da er det på en måte. Ja, hva synes du om logoene til Team Holwood, da? De var veldig fine, faktisk. Det skulle jeg kommentere i sted. Mm. Det er veldig ordentlig. Så det er på en måte litt den der, det er sånne små detaljer, på en måte, som gjør at ja, jeg vet ikke. Altså, man er jo nøytral, så jeg heier jo på begge, og jeg er diplomat, liksom. Men jeg synes det er veldig ordentlig at man... Det viser på en måte at man bryr seg, da. Men ikke at det ikke... Nei, nå skal jeg bare holde kjeft igjen, for dette, nå snakker jeg ut av røva. Hoppin mener at ikke det er rigg. Det er bare Alex som har orket og lært seg å spille. Ja, da har han orket det mer enn deg, Hoppin, for den der målen kan ikke du. Så det er greit. Jordlett. Let's go. Ikke jordsett. Jordlett. Jeg tror det var mer jordslett. Ja, han skrev jordlett, gjorde han ikke? Jordlett. Og det er Hoppin, ja. Ja. Men lille Jojo skrev jordslett. Hør. Ja. Åja. Kommer å push opp, Arem. Eko-push. Solveig setter i gang kverna. I alle dager. Kverner til seg to flags. Kverna, altså. Ja, da. Det er morsomt uttrykk. Sett med kverna. Ja. 7-12. Altså, vet du hva, Therese? Nå kommer Therese og skal begynne å melde i chat. Ja, du snakker litt mye, Ellie. Mm. Ja. Helt ærlig, bro. Uff. Da er det 7-12. Det er kjøperunde til begge lag. Og Hollywood-gjengen må faktisk... gjøre noe her. Dette kan de ikke, la dette gå til en runde hvor de taper. Jeg er nødt til å vinne en runde her. Viktig runde. Parra har dratt på oss. CT har jo også økonomi. Ja, Parra har jo ikke TC. Fått seg en AVP. Hva tenker vi om det, Eli? Er det rett våpen for han på det mappet her, tror du? Ikke det litt trangt å hente fram på TC? Jo, kills her? Det er litt trange vinkler, men Parra treffer veldig godt med AVP, så å, får det kommer litt an på. Og så ser vi der at... Solace bare bestiller en smoke, han sitter og venter, og så vet han at det gjør ikke om det kommer mål til å være, for jeg blir smoka ut av en team mitt. Det er så bra spilt, det der. Ja, det er jo veldig... Parra får Alex. Jorseth svarer med å ta et geir. Og så kommer Solace fram fra sandbags og sitter der hele tiden, og bare plukker frifrags. Ja, dette her er jo høyt drama på høyeste nivå, altså. Ja, det viser seg at... Det viser seg at Jorseth sitt lag er sterkt her, altså. Nydelig, nydelig spilt og såligst der. Hvis det er fint lagspill også, det er akkurat denne Molotoven bak Sandbags. At han får lov til å komme ut derfra og bare meie ned to stykker. Så... Det er bra jobba. Det er bra jobba. Prøver seg på noe midt opplegg, men her er det godt forsvart av to stykker nå. Tappte den runda som var viktig, men har råd til å kjøpe allikevel. Geir på en Mac-10. GT Norway blir flashet gjennom smoken, prøver seg på et frekt push, og blir lagt i bakken. Men i Jorseth får Geir på kjøpet.
Nydelig, Roy. Sitter bare og venter tålmodig. Solis walker inn i sikte og er ferdig for denne runda. Bare ta seg en tur i dusjen og Solis. Kommer tilbake i neste runde. Det er så morsomt å se dynamikken din i chatten, synes jeg. Så jeg følger på gamet og ser i chatten. Ja, bare å lese opp meldingen. Det er bare litt sånn små interne banter, rett og slett. Ja, da, bare få det opp og fram. Hvor de slenger ut litt små kommentarer til hverandre i forhold til forrige game på tirsdag. Kjempemessig av Vinosten. Forner gjorde seg der. Og mesterligvis. 4 mot 2. 7-13. Skal stå 8-13 etter en runde her. Har vi fått stabilisert og begynt å finne ut av ting nå da? På Geir og para sitt lag. Alex får ned para, og han får ned Roy også. Ja, nå er det jo 2 mot 2, ja. Og begge har kit. Så det er jo minne på, ja, se der. Får jeg en rigged i chatten, eller 20? Rigged. Mm, ja. Når Alex bare kan hente runda sånn, liksom. Som på en måte skulle være hemskoen til Jorseth. Superrigged. Ja. Det er helt sant. Reksnifferen i chatten der også. Ja. Er jo den nye bad boyen i Gep-miljøet. Rekesnifferen? Ja. Som alle elsker å hate fra nå, tror jeg. Ja. Det er laget som på død og liv ikke må komme til finalen. Det er toppflor. Toppflor, altså. Røy har vært flink med nades den matchen her. Ja da. Ja, pent ut og henter Røy der. Det er jo litt bait-setup, og vet jeg, når de står bak der, og så får de vekk fokuset. Oi da. Oi, ja. Vinosen har vinkelen, har sikte, bommer, og så er det game over. Get Norway kødder. Men reaksjonstiden der er jo... Jeg mistenker at han er liksom... Kanskje på alder med de små gutta her inne, alt jeg vil si. Ja. Man ser jo... Noen av de har jo sinnssyke reaksjonstider. Mhm. Ja, nå kommer Kenta inn på banen. Reka har fått lov til å skrive litt for lenge, tenker jeg. Det er flere som støtter det. Ja. Jeg er ikke imot en liten timeout på Reka, sånn bare for... Oi da! Stakkars Geir. Oi, sånn Geir. Men Soli skal ha for ikke å knive der, da. Trivelig. Ja, faktisk. I hvert fall når du på en måte allerede... Her viser de på en måte litt mer... Hva skal jeg si... Ja, det var... Modenhet, synes jeg. Ja, det var morsomt å følge med på. Der, siden ikke du leser opp meldingen i chatten, så satt jeg og leste chatten der, så jeg ikke før det var helt oppvitt. Jeg må følge med på matchen igjen nå, så får du hoppe litt frem og tilbake, Eli. Det er flere her som Hoppin skriver knife, knife, knife. Ja, han... Og det Hoppin, det er bad manners også. Ja, men på en måte så er det litt fortjent på Geir også, da. Og tatt han Geir litt opp. Åh, ser en fot der. Hitter. Den naden kommer til å gjøre litt skade. Gjør faktisk all skaden den trenger å gjøre. Flasher over mid. Men Parra, ja, han bytta til M4 nå da. De må jobbe nå. Nibster sier, skal si Ellie sier sniff, sniff, den reaksjonstiden er til, sier han er 19. Altså, Nibster da. Der ble det kniv da. Ja, og der vant de. Ja. Første map går til ryggen til Jorseth. 16, hva ble i skåren da? 16-7. Ja, da var første map over. Jeg tror vi tar en liten reklamesnutt. Ja. Gamerpilsen presenteres i samarbeid med Esportal og Telemarkskilt. Sånn, da er vi tilbake igjen i studio og venter på ny IP og nytt map. 16-7 til Jorseth og gjengen. Det var jo en ganske så sterk spiller den her Alex da, visste seg å være.
på samme tid så har de jo flere der, GT, Norway, Solace, Glercy, alle. Det var ingen svake ledd der, men dette var jo mappet deres, så det var kanskje forventet at de skulle vinne. Teknosauen er tilbake i studio. Han har lyst til å gi bort noe fra den store nissesekken sin. Hva har du gravd fram fra nissesekken og Teknosaur? Ja, får du ikke sett skjermen, eller? Du har jo ikke stokket at du deler noe. Nei, det gjorde jeg ikke, nei. Teknosaur, altså, det er så passende. Jeg synes du skal ha det lenger enn 3 måneder, her, Rishna. Jeg tror det 6 måneder, dessverre. Ja, ok. Da er det. Det var jeg innenfor. Ja, ikke en dag lenger. Jeg har satt på alarm allerede nå. Da skal vi ha en giveaway. Det er en stat-track. Desert Eagle. Trigger Discipline. Rosa og fin stat-track. Det er med Navi-stikker i tillegg. Det er jo... helmessig. Den så ikke dum ut. Da må vi ha et kodeord for den der. Og kodeordet er da... Geir, rett og slett. Som ble ikke... Geir. Som slapp. Vi skriver på samme måte som siste, at det G-A-I-R. Ja, vi skriver Geir. Geir. Ja. Jeg tror det ikke alle som har fått med seg at det nytt... Eller Geir. Nei. G-A-I-R. Geir. Nå fikk vi ny... Jeg tenkte jo ikke over at det var kanskje noe potensielt ufint eller noe sånt, men vi fikk i hvert fall på den der hot-up-streamen, så var det innenfor, mente Kenta. Så da passer jeg på det er det fortsatt. Ja da, det må være innenfor det. Ja da. Nå fikk vi beskjed om å ikke somle med, med ny IP og... Hvem er det som gir oss sånne beskjed da? Nei, det... ja, det er bare en daglig leder, det. Ja, har dere fått daglig IP-en, leder. Eller trenger dere av meg? Jeg har den ikke har fått noe fått. IP. Jeg har ikke fått noe. Jeg sitter og venter. Men den har han skrevet i den tråden. Ja, men han må sende det til meg. Ellers ser ikke jeg det. Skal vi klart å rulle? Den her. Digeren. Geir i chat. Trekker om 30 sekunder. Er det noen som har sett om Jorseth har fått brukt sin digel litt i dag, da? Ja, det må vi egentlig følge litt med på. Vi skal jo få gitt bort den... Jeg tror vi må gjøre det snart, ja, for at det ble litt... Trekk. Ja, oi. Gratulerer Roy, som spiller kampen, faktisk. Det er jo helmessig, vet du. Roy, det starter R, Rosa. Det er jo begge ja. R. Det er jo som... det er jo match made in heaven, det der. Ja, det er det. Og hun er jo litt veldig jentet av seg også. Ja, faktisk. Veldig jentet av seg. Men sier dere at man ikke kan ha den digelen hvis man er mann? Ja, det lurer jeg på. Hva er det du egentlig tenkte på der, Isla? Jeg vet ikke. Ja, det lurer jeg på også. Jeg vet at Markus har den. Jeg tror at Helstor har den. Da er... Så nå må jeg sende melding til deg. Setter vi inn på serveren nå. Sånn. Gamerpilsen presenteres i samarbeid med Esportal og Telemarkskilt. Ja. Da er vi inne på serveren, så får vi se da hvordan det ligger an her. Ja, Teknosauren er i ferd med å rote seg bort i ting her. Hashtag MeToo-territorium og det ene og det andre. Jeg synes han er en morsom figur. Ja. Det er egentlig veldig mange GP er morsomme figurer. Nei. Tråkket i salaten igjen. Ja. Ser ut som vi har gått glipp av en ting som vi må ta på med selvaste høvding-teknosauren. Er jo lagt ut en post med at matchen startet klokka 20. Så når jeg startet streamen, så fikk jeg flere meldinger med at «Hæ, nå tar du feil! Skal ikke den starte klokka 20?» Så vi må ha han Høvding Teknosauren, han må være på ballen når han er ute og melder om når og hvor vi skal streame. Ja.
Se her, ja. Nå har de jo startet pistolrunden. Nå starter Jorseth, Sete og Parra T. Her har det gått unna. Her har det virkelig gått unna, så det er 3-1. Det blir veldig tungt for Parra. Ja, det gjør det. Parra har ikke pack heller. Den ligger på B. Må gjøre en jobb her for å... De har låst av hele B her, da, ser du. Ja, vi setter opp så... litt Paraview. Opererer ja. Rundt her med P215 til Lenny. Og Armor. Nydelig frag der. Veldig. Bytter til en USP. Det jo sikker oppskrift på headshots. Like kill. Første runde. Man vet at han står i apps da, ja. Der. Pusher close. Får. Oi, oi, oi! Får neste. To nede, en igjen. Det Jorseth. Parra. Oi da! Kjempemessig Parra. Egenhentig. Fantastisk runde. Egenhentig bare henter runda. Ja, den veldig, runda står det bare Parra på. Fantastisk jobba. Ja, da får vi se hva som skjer. Parra kjøper seg Nako med en gang, har råd til det. Og hele laget kjøper seg headcav. Ikke interessert i noe som helst tull med noe usper. Smoker short. Jeg leser chatten, Hoppe sier Ellie kaller oss figurer, GG. Altså, Hoppe. Ja. Ja. Det smokes vindu, det smokes topcon, det smokes short. Her er det gjort en innsats av Hollywood og gjengen med smoke show allerede fra første sekund. Tar toppmid med en spiller og venter i spawn. Lenny får to. Bare venter. Ikke interessert i å gjøre noe mye. Seta pushes til spawn. Her ser vi at for anledningen så har heten ikke kommet inn. Hvem? Mm. Og det Glursy som har gått ut, så det verdt et bytte der da. Mm. Mens Hollywood stiller med samme mannskap, så vidt jeg kan se. Ja. Folk sier her paralivs. Lett for Parra. Ja. Drukket glidemiddel, han der Parra, sier Oish, oish, oish. Ja. Smoker Sete prøver å få ned bomba. 2-2. Sete har gjort en kjempeinnsats med å få det ned til 2-2. Parra i livet, og han jo livsfarlig. Enter ja, Soleil som prøver seg gjennom smoken. Vet også hvor siste man er. Og jakter et headshot der. En ved en, ved en. Med ett håp, altså. Men han har fått plukket våpen. Ikke mye om å gjøre der. Et godt forsøk av GT der. Skal vi tippe at GT at han heter Gunnar? GT heter Gunnar. Ja, og det tror jeg... det er et band oppe i Telemarken som heter Prestestrand og vel, vel, vel. Der er det en sang om en som heter Gunnar. Gunnar GT. Derfor så tror jeg han heter Gunnar. Jeg tror egentlig ikke det, men det... Vi sier at han heter Gunnar. Ja, Gunnar GT. Det tar ikke lang tid før jeg har funnet ut hva han egentlig heter. Så det, man kan for nå tenke at det Gunnar. Det er greit. Ja, vi så ikke de smoksa i starten nå, fordi jeg følte med på andre ting. Men det mulig de smoka samme smoksa i midten. Bomba ligger mot B. Parra ute og henter førstemann. Nydelig. Oi, Alex med et kjempefregg. Stort på Parra der. Sterk der, altså. Men nå har de jo ordentlig våpen. Oi, så han der får han ned Geir. Ja, Geir våker inn i siktet der. Ja, han gjør det, dessverre. Jesper, hvem vant første mappen? Det var regisekket til Jorseth vant første mappen. Ja, 16-7. Nibster mener at Parra troller. Og nydelig av Lenny finner Soulless der. Se bare toppen av huet, og det holder det. Sterk spiller den her Lenny, altså. Veldig. Han kan skru på han, altså. Men det er ikke noe trivelig, gjerne vel? Trivelig, jo. Nei, sev da. jo da, jeg var tull der. Ja, eller ja. Ja, jo da. Nei, nå spiller du mer på lag, Ellie. Det var bra. Ja, ja. Du tok med rush. Oi, sånn. Alex, veldig fin runde av Alex. Ja. Det er altså rett og slett... Men de har ikke fått en runde enda. Det blir første runde eventuelt. Mens Roy har Molotov, $1000 på konto og Armor AK går ned etter runda over og kommer til å bli straffet for det. Der er det ikke helt heldig, Roy. Står bokført nå med $1000 og
er jo det som de fleste på GP mener at da er det dobbelt eko uansett på alle sammen, siden jeg bare har sånn og så mye. Da er det dobbelt eko da. Det er det. Leder er 2-0, taper runda, og så med det dobbelt eko, så det med litt rande uttur nå, så står det 3-2. Det er det som var 0-2. Hvis jeg gleder seg her i chatten, gutta ikke tap. Nei, stemmer. Han var jo med og bidro sterkt til at ryggsekken til Jorseth vant første map. Solis får første, andre. Oi, sant. Her har Solis muligheter til å få hele laget, men Get to Norway, han gir ingenting ved dørene. Jeg vil være med, jeg vil ha mine frags. Frags for para til slutt. Nå, det, du så jo, men man så jo det på Vertigo også, at et lite sekund. Lite sekund på Vertigo, ja. Da får vi se om det lines opp noen smokes. Gjør ikke det, og det er fordi at det er ståleko, glokker over hele linja. To petofemter, faktisk. Og det er det gode gamle Rash, Rash B. Over Molotov, og det som er rett gjennom en... Men det gjør jo ingenting om du har brent i hel når du bare gjør sånn når du lander. Kommer til å få neste også. Nydelig åpning av para. Det er dobbelt entry på B. Kjempemessig. Roy in kitchen. Solis sniker inn bak. Og Lenny da. Får inn et headshot. Gjør det. Oi, de er nede 3-3. Jorseth jobber og jobber. Sniker. Det er kalkulert matematisk behandling av alle og enhver her. Plukker og plukker. Og plukker. Ja, de vet hvor hverandre er. Og så bommer han. En mot en. Para igjen. Dette her skal du holde para. Du skal ikke ut der og rote noe para. Nei, nei, nei. Å, han holder ikke. Det er jo kjempemessig okay. Para der. For en ekorunde. Runde 1 var para sin helt en alene. 1-3. Og her fikser han det igjen. Hopper inn på B. Tar dobbelt entry frags. Og holder seg i livet. Og tar siste også. Kjempestert. Ja. Veldig bra. Viser seg nå til å fram fra sin aller beste side, para. Det er en sånn bentring i chat her om top floor, da. Ja. Som Som vi elsker å hate alle sammen. Ja, det er jo noe med det. Ja da. Nei, de er ikke noe trivelig. Nei, vi elsker å hate de som du sier, ja. Ja. Sjuk runde av para, sier Reka, ja. Det er jo veldig bra runde av para, faktisk. Ja. Klasje med en måte. Entry kom der. Lenny tålmodig sitter og venter. Jeg kan nesten si på, sitter og camper. Det er greit. Når det fører til frags, så er det greit. Men i den store logo-konkurransen så har vi, kan vi vel si at det holder ut enkelt og greit bare å vinne i den til nå i cupen. Hva da, sa du? Profilbildet til Hollywood-gjengen. De har vinn i der. Ja, ja, ja. Ja, absolutt. Til nå, med mindre det kommer noe annet på noen andre lag. Det er helt sant. 2-3, og para egenhendig bare beviste at jeg, nydelig såleis, med min uttalelse om at... De har jo, det så jeg ikke før nå, de har jo faktisk lagt inn alle navnene. Ja, de har hvert sitt navn. Ja da, de har vært sitt navn, det er jo egentlig ganske, det er jo kjempe ja, for det. Ja, og det er jo gamle far på laget, det er Geir som satt og fiksa dette før matchen, ja, bare slang sammen. Ja, så det. Det er veldig bra jobba, Geir. Pass deg på laget sitt. Para da, som egenhendig viste at dobbelt eko, som jeg klager på, at det er ikke nødvendig å kjøre dobbelt eko alltid. At jo, det er det faktisk. Så da må jeg spise mine ord. Og det er noe jeg er veldig god på. Jeg innrømmer alt når jeg tar feil. Nei, nå ljug du. to mot to. Disse. De er ikke klare ved å vinne. Minosen får begge de to siste. Nydelig. Ja. Det var en 2-2, og Hollywood og gjengen tar dette her. Jeg vet ikke med deg, Eli, men jeg begynner å bygge opp et sånn lite... Altså, jeg heier nå på Hollywood gjengen, jeg, altså. Ja, du gjør det. Ja, er det, jeg gjorde ikke det før. Jeg gjorde det ikke før den her, før matchen. Da var jeg nøytral. Men så ser jeg jo det at det er jo så blodig urettferdig det som har skjedd i sportslig utfall, med at Jorseth og Alex er på lag.
Sånn at, at ja, akkurat nå så... Så det, tror jeg kanskje... Det er jo litt underdog, sånn statistisk sett, da. Hvem er det? Hollywood-gjengen. Ja, der er vi enige. Det er vi enige. Ja. Så man, og man elsker jo også å heie på underdogs. Ja. Så jeg er med på den. Men jeg er som sagt nøytral, og jeg er litt sånn sveits. Ja, oi da, altså, Solis oppå lurer til seg Roy der. Kunne kanskje vært ute og pika, fordi at han var jo ikke spottet der. Kanskje han kunne fått en før han tok Roy, lenger ned i midt der. Her jobber Geir de veldig jobber, godt sammen. Lenny jobber. Lenny fortsetter oi, å jobbe og jobbe Lenny, og jobbe. Altså. Men han, her er det litt med map å gjøre også, tror jeg. Fordi at, ikke sant, her er de mye mer trygg. Og ja, du ser jo de er mer komfortable her da, i måten de spiller på. Synes jeg. Ja. Uten at jeg er noe ekspert. Ja, Hoppen sier, hvordan er det urettferdig at Alex og Jorseth er på lag? Jo, det er jo, det skal jeg fortelle deg. Det er fordi at hvis du objektivt setter sammenligningen av parra og Jorseth, så er nok objektivt Jorseth litt sterkere. Og så gjør du det samme med Geir og Alex, så er min påstand at Alex viser seg nå at han er sterkere enn Geir her. Mm. Nå er det altså 5-2. Men da er det jo viktig at Hollywood-gjengen ikke begynner å... Lenny får ned. Så kommer Kenta med et godt innspill her da. Det viser seg at det gjorde seg et visst nok botset, tror han skriver der. Har tapt seg. Ja, det er mulig det. Par alene med en AWP mot 4 mann. 2-5, kjempestart fra Geir og gjengen, rett og slett. Her smeller Hoppin at Geir er sterkere enn Alex, men Geir lærer ikke av feil. ja, det jeg vet ikke helt om det... Ja, kanskje det kan vel kanskje diskuteres. Ja. Ara inn, får første, velger å ikke bruke AWP-en. Andre, oi, nydelig, har han tenkt oss å... Og går ned der da til Solis. Men kunne jo velge å save den der AWP-en og kanskje se om han fikk en frag eller to på slutten. Men nei da, er ekstremt offensivt innstilt para. Prøver å vinne hver eneste runde. Er en innstilling jeg liker. Det er høyt simpenivå i GP, det må jeg bare si. Her ser du at både Jesper og Hoppin er litt sånn Alex over Geir. Jorseth er best i GP, og Hoppin sier ja, Jorseth er best i verden. altså, vet du hva? Neste gang noen sier at jeg simper, så skal jeg søle meg og henvise denne chatten her, altså. Lenny med to fine flasher i min. GT Norway flasher seg selv opp. Får Lenny der på en frekk, ass. Men ja. Geir er der og trader. Nydelig, Geir. Alex viser at han er på et høyt nivå. Absolutt. Får neste mann. Og Roy inn og får Jorseth. Nydelig, oi, oi, oi. Men Jorseth fikk vinnåsen på forhånd, så det er 2-3. Og så ser vi at hele CT-laget roterer inn mot A. Og Roy er allerede på A. Geir kommer på A. Kan ikke plante safe. Og går seg fast i et spinnvev uten like der, Geir. Ja. Vanskelig. Men er det, hva er det på en måte? Ja, det er jo jevnt da, for så vidt. 4-5. Men så ser man jo, de holder veldig ofte, så holder de det jevnt ganske lenge, og så er det kanskje ett lag som drar fra. Så det blir jo spennende å se om det skjer, da. Sånn som på Vertigo. Ja. Er det Raj B igjen? De hadde jo stor suksess med det siste gang de gjorde det. Da var det selveste para først, hoppet bare ut og bare tok to entries på B. Der kommer det en smoke, det var en nade der, den gjorde ingen damage. Og het Nico, han har valgt å bare tømme hele banken for utility. Hiv perlet med alt opp i apps. Vil ikke ha noe av det pushet han hadde der i stad. Og Jorseth med en frekkas på para der. Og Jorseth er jo veldig komfortabel med AK, så... Ja. Så jo der at Jorseth slang opp en flash. Oi da, het Nico. Jobber litt. Ja, det er enkelte ting i kommentarfeltet ikke jeg kommer til å si høy, sånn som det Ian skriver, men ja.
Nico er rutinert i veteran. Nå er det greit, da leser jeg opp det som Ian skriver. Skal vi se. Nei, det gjør jeg ikke. Ja. Jeg visste det. Skal vi se. Men vet du hva, Reka? Nå synes jeg både Reka og Hentai Warrior begynner å bli litt sånn. Og når jeg påpeker sånne ting, da må dere ro dere, gutter. Ja, faktisk. Det er ikke noe åpne armer her nå, altså. Nei, nå er det åpne bein i stedet for. Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Ai, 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 ai. Nå skulle jeg ønske Ørn var her, altså. Han hadde tatt det så jævlig. Hva er det du mener, Robin? Eller ro kraftig ned, altså? Det er kjøperunde for begge lag, og det er tre terrorister igjen. Så lenge Parra og Lenny er i livet der, og Roy i tillegg da, så gir vi ikke opp dette her. Kan regroupe og finne en åpning et eller annet sted, må ha en frag til for å gjøre det lettere å komme inn på A eller B-site. Har parkert to terrorister i T-spawn. Sitter en CT i toppmid, kommer til å høre hvis de løper, de sniker. Null map-kontroll på T-sida, sånn at CT vet veldig klart hvor de er. Enten de har hele mid har de kontroll på. Og Alex viser der at selv ikke Lenny er en match. Man kommer jo ikke til å få de to siste. Jo da, der ser vi hvor sterk Alex er. Veldig sterkt, absolutt. Plekker ned Lenny, Parra og Roy. Synes nå Alex har gjort en god, veldig god, han er toppflagger på CT-sida. Ja. 12-6, det er en kjempebra stat. Og Roy da, det er jo, vi ser vondt rundt, 1-0-11. Det er tungt. Ja, det er det. Vondt. Vi har alle vært der. Og der går jo også... Der går de seg fast i, rett og slett. I børsa til jordskjett, rett og slett. Ja. Hvordan er det med innbytte da? Det er jo Nico erstatt av Glursy. Ja, han sitter på B og har plukket med seg 6 frags derfra. Lenny nede i Ugo og hente Het Nico. De vet jo at Het Nico har spilt mye B, så nå vet jo at da er en av B-spillerne borte. Så får vi se hva CT gjør med det. Ja. Spiller bare i samme posisjoner, således. Får kontroll i mid igjen, har gjort det flere runder. Nydelig hente vinn hos deg. Men må løpe gjennom Molotoven, og det er nok til at Geir får ifraga. Ja. Veldig bra der, Geir. Ja, da legger også en vindusmåk som treffer. Der ser vi at... Geir kan et eller annet han også. Ja. Jeg synes nok Geir er ganske flink, jeg da. Ja da, han er det. Men om han er sta, er jo noe annet. Ja, han er valgt ut til å være en av lagkapteinene her, så det er noe med Geir. Det er ikke til å kjimse av han. Lenny er sterk og henter GT i vinduet der. Ja. Nå har de ikke tatt en runde på en stund, så nå har de jo... Og jordskjett, altså. Tom to. Ja. Men... Parra går ned til digeren. Ja. Men det var vel ikke slettadigeren vi så der, var det det da? Jordskjett som sitter på slettadigeren. Nå står vi på minimappet, faktisk. Ja, nei, det er ikke slettadigeren. Jordskjett som sitter på slettadigeren, som vi skal auksjonere bort etter hvert, er en digel med mye historie. Hvilken digel er det han bruker da? Han har sikkert plukket han opp, jeg er ikke til å se hvem... Men, å, Lenny, nå må du plante en slik digel. Det er Roy sin digel, men Roy kommer jo til å bytte til den rosa, det vet vi jo. Og nå er det sånn katt og mus. Oi, oi, oi! Åh! Det er nesten... Oi, det er... Det var intenst spennende hans. Veldig. Det er Roy sin digel, ja. 4K på jordskjett. Jeg vet at Roy er litt simp også, egentlig.
når du må ned og tenke meg om. Ja, simp, ja. Ja, simpa, om du sier. Ja. Ja, 8-5 da. Ja, jeg synes at Hollywood-kjekkassene har startet greit, ja. Fem runder på T, får du en til så er det kjempebra, og det er et lag som kommer til å gjøre det bra på T på setsi her, tror jeg. Men her har vi altså en autosniper fra Soulace, altså. Her, det er ikke lett å gjøre med. Fin posisjon fra Jorseth, kommer til å ta para der. Slik jeg har skjønt, så er jo ikke autosniper noe særlig bra, egentlig. Ja, det er det. Det er bra, men det er mye penger, da. Jorseth bare går gjennom smoke og tar alt som er her. Crazy vannmann, Jorseth, holdt jeg på å si. Det ikke crazy vannmann, crazy man. Ja, rett med sletten. Og Vindåsen gjør dette til en 2-on-2 og har fått kontroll på B, mens vi ser begge setene er på A. Hvis Geir kjører på nå. Vet jeg ikke om det er så lurt å slippe spotten der, Vinost? Eller er det noen next level greier på gang? Dette var jo ikke heldig. Oi da. Her kunne med fordel nydelig Geir. Å, Geir, veldig bra jobba. Se hva Geir velger å gjøre nå, men nå vil jo han høre på... Han på short hører det jo. Dette her har Jorseth gjort en gang før, Geir. Ja da. Sverre. Å, det var synd. Ja, Lenny gjør det ganske bra, og... Parra... Men han velger altså å kjøre på meg ut og sniper i... Ja. Her blir litt... Det er en del av gamet, det. Går han å kjøpe? Det er jo en del av våp. Ja, ja. Men... Og den er effektivt å stoppe et push på langt hold. Å, se på het Nico. Henter vi noe sted igjen av veggen der. Det er så trist å bli tatt sånn. Kommer pushet. Det er det. Får vi se om de kan gjøre noe med dette her nå da. Ut, hopper i 1-3. Åh, for 2 stykker altså med den. Ja, 3. Nei. Snill da. Åh, det er... Det er jo et våpen som irriterer motstanderlaget. Det er på en måte sånn der... Uskreven regel at man holder seg for god til å bruke den, men den er dyr, altså. Mm. Sånn moralknekker, den der, hvis du blir... Den er det, og så er det liksom noe med den der, se så mye penger vi har. Men ja, det, jeg synes ikke noe om det. Hvertfall når han har fått 3 stykker med den. Da har vi fått Ernie... I chatten, jeg vet ikke om han har kommet inn i studio, for da har ikke jeg den overleien inne, men han lovet å ta en tur i studio. Så da må det forte seg. Nå er det sidebytte. Ja. Får vi se. Nå håper vi alle sammen på Hollywood-kjekkassene, og de kan gjøre for noe. Og kjekkass innen i Roy. Nydelig Vinosten. Lenny med første freggen. Bra jobba. Så litt pusher inn. Da får vi se hva de velger å gjøre. Oi, det er 3 stykker i jungel noen steds. Nydelig, veldig bra av Vinosten. Nydelig. Åh, parra avslutter det. Bra runde. Åh, Hollywood-gjengen. Ja. Ja, Ørn... Banjo, Kari. Tror vi trenger Ørn i chatten som kan prate litt skitten til Rai. Da er jeg sikker på at Kylsa kommer. Ja, det er bare å stege inn i studio. Ørne-gutt. Ja. Eller spurve-gutt. Vet du hva, Nivstil, eller synes du ikke noe om at folk spiller for å vinne? Jo, selvfølgelig, men det går an. Sier du at det ikke går an å vinne uten å bruke sånne drittvåpen? Para, hent Jorseth der. Duellen i duellen her er bra det. Heter Nicolaine med 6 helse. Kommer til å gå fast i... Neida. Men heter Nico vet at man ripikker ikke en gang til her? Jo, da. Nei, men... I rein Seb-stil. Ja. Her er det pause, altså. Match-pause, ja. Skal vi se hva slags efterblivende ting de skriver i chatten her? Pissepause der, altså. Pissepause, ja. Fuck, måtte pisse selv.
Det er riktig, Nymster. Jeg foretrekker at alle bare er venner. Ja. Ja. Kenta sier han tror at tesiden til Jorseth blir tung. Ja. Det kommer an på. Ja. Stilling i maps, spør Ørn. Ja, det var Jorseth som vant på Vertigo. 16-7, første map. To folk som klager over auto kanskje ikke har spilt CS før. I tilfellet de ikke visste det, så er det et våpen man kan bruke CSGO. Ja, det er det. Og det kan du med sus, og det kan du med kniving og sånt, men intensjonen innimellom er jo for å drite ut noen, med kniv og sus for eksempel. Og i et sånt litt forendelig community som vi er, minus Selly da, så så er det ikke alltid... Minus Selly. Så er det ikke, hvertfall hvis... Jeg bare tuller, eller? Ja. Så er det ikke alltid det er sånn at hvis du er god, og du spiller mot en som er noob, så er det ikke alltid, så synes nå jeg at det er litt dårlig stil å suse og knive left and right. Enig med, det, med deg. Jeg spiser skjebb, kommer det fra Ørn altså. Hjelp. Runda startet, og der har det vært en Frank Solis, en Alex, og så har Vinnosen tatt en dobbelt, så det 3-3. Alex i konnektor. Vinnosen har gått seg fast ute i Con. Ja. Og A er tatt. Mens Lenny er alene mot 3. Plukker første. Og går ned til GT og Solace der da. I midt. 11-7. Litt trist runde for Hollywood og gjengen å miste der da. Ja. Vinnosen med 4850... Og Geir nede på 300. Det her... Hva gjør vi her? Er det Force? Og veldig medfølelse med Rai nå, fordi hun gjorde et kjempegame på Vertigo. Og da er det så surt også. Ja, men jeg vil bare si det som vi ser her nå på økonomien. Geir hadde minst, men han velger bare å Force opp alt, så det står 0. Og de andre sitter igjen med... Hadde 4000 flere av de. Mens Geir Forcer. Ja. Det der er ikke... Det gjør at Geir ikke kan kjøpe neste runde. Så er det... Så går vi litt i utakt. Ja, man gjør det. Gå i utakt. There is no Geir in team. There is no Geir in team. Det er helt riktig det. Ja. Og Het Nico, han sitter pent planta der med 2600 på konto og en Mac Daddy i handa. Kommer det en lampeflash inn fra Alex? Lærte seg... Nei, det var ikke det da. Det var jo sete smoke. Tenkte det skulle være en lampe, ja. Smokes, stairs, sete og jungel. Oi, Nico. At, bare beiner ut med Mac-en sin. Ja, Alex må øve litt mer på sete smoken. Oi da, Vinnåsen treffer greit. Veldig 4 mot 4, bomba går ned. Geir på stairs. 2 i jungel. Ser at hele setelaget klumpet opp. Bør få kontroll i setet nå, og så pushe sammen fra flere steder. Lenny starter showet. Få første og andre. Nydelig. 4-2. Kjempebra. Trykker seg inn på site. Å, vi ser oss. Ja. Sterkt av Lenny her. Nye runde av setet og holde ledningen. Ja, spesielt av Lenny der. Åpner med å ta 2 av de 4 siste. Og så siste i tillegg. Ja, for det er jo... Når de på en måte hadde så kontroll over A-site, og de var småka og sånn, så er det ganske sterkt å ta det tilbake igjen. Så det er bra jobba. Ja. Eller på meg som er noob, da. Så det ut som de hadde kontroll. Ja, de hadde det. For dem de kanskje ideelt sett burde være spredd over litt flere... Steger da, men de fikk kontroll. Bra jobba. Bra jobba, Berit. Bra jobba, Berit! Jorseth ute i midt der, og er i ferd med å gå på en smell, men klarer seg. Blir ikke tatt. Og Jorseth liker seg i Con. Ja. Solis hoppet inn vinduet. To mann i jungelen. Her blir en fryktelig tung runde for setet. Har mistet mye mapkontroll. Veldig. Ja, ikke sant? Dirty place. Det er faktisk det.
Han får Lenny rett ned etterpå. Der, altså. Er, mens han bare, mens han croucher, ja. Mens han softa-piker. Ja, ryggen til Jorseth er om, over hele mappet, altså. Overalt. Ja, Glursy skriver, haha, GT gjør som han vil. Ja. Ja. Heter Nico i kjent stil først på vei mot B. Her får vi se da om han eksploderer inn på B. Der er det nok en donasjon fra Risla. 10 kroner, hjertelig takk Risla. Teknosaurus. Veldig Teknosaurus, ja. Nei, ja. Jeg registrerer jo at GT har noen problemer. Spille lim, eller? Det er morsomt at det kommer fra Kay. Jorseth opp og nikker på 29 frags. Lenny på 25. Heia Hollywood, skriver Risla. Ja. Vindusen plukker, og heter ikke var alene. Her Hollywood-gjengen har klart å snu det sånn delvis denne runden her. Heter Nico alene mot 2. Får vi se om det blir noen masterplays av Heter Nico. Løper med opp side. Dette hører jo Lenny selvfølgelig. Ja. Det er jo noe som Heter Nico er kjent for. Det er steppesko i høy hastighet. Han beiner på han. Ja. Og går ned. Ja. Det er 14-9, så Lenny og gjengen, de må vinne mange runder på rad nå. Kenta lurer på hvem shotcaller for Hollywood. Ja, det er... Jeg vet ikke om det er Geir, eller om det er en blanding der av par av Geir og litt sånn forskjellig. Mm. Vindosen i midt, feil vindusmål, og dette bør Vindosen kunne misbruke. Klarer ikke å få første der, har en håp igjen, får hjelp fra Geir i kom. Og Geter stiller seg opp i Molotoven. Hun går ned, Solis tatt over av. Det pushes både her og der, det er veldig fart i Jorseth sitt lag nå. Det er mange dobbelt med spillere der, ja. Mm. Ser vi Lenny kommer snike hans, kommer til å gå på en liten stjernesmell her. Var inne på tanken at det kanskje var noe der, men det var for sent. Finne oss noen para, alene mot Solis, Nico og Alex. Para har kontroll på pack, får Alex. Hva er det som går så i favor til Jorseth og de her da? Er det på en måte måten de spiller på? Er det, har de gli? Er det liksom... Det er vel litt at Embla kanskje ikke har tatt høyde for hvor sterk Alex virkelig er. Sånn at det kanskje har vært en litt vel sterk kapteinsduo der. Ja. Så i tillegg så har de fått inn sterk spiller i GT Norway som har sniket seg inn under radaren til de fleste, tror jeg. Ja, absolutt. Para, 3 helse igjen, har fått det ned til en 1v1. Heter Nico Fotpack. Kommer til å plante, og da er para nødt til å prøve å vinne med 3 helse. Dette er tungt. Men han har fullt opp med utility. Mistenker nå at det ikke har gått noen til CT. Så han har en følelse. Ja. Går ned. Nei, nei. Går ned der, det heter Nico. 15-9. Nå er tiden for feil forbi. Hollywood-gjengen må... For å holde håp i dette her, i det hele tatt,
De en runde fra å ryke ut av hele køppen. Startet så fint med flotte lagbilder og så videre, men... Ja, det hyller jeg faktisk, for dette, det er utrolig moro ja, å se. Ja, det er det. Ser vi at det er Rash B som gjelder på T-sida. Kun en ja. B-spiller, hører flashene, har jeg skjønner hva som skjer og kommer inn og skal hjelpe Lenny. Får lagt inn Molotov som kan gjøre litt skade. Oi, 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 para har... Åh, det er dårlig med våpen på CT-sida også. Ja, det altså. Og jobbe nå. Og første. Åh, går ned. Oi. Men Geir, for nå er det to. Åh, her kommer det til å skje noe stygt. Nå skjer med autodirektoren nå. Oi da. Nei. Geir går ned til kniv der. Se på Roy da. Ja, Roy kan få til. Det... Får ikke til noen ting. 9-16, og det er 2-0 i maps til Jorseth og gjengen, og rett og slett maktdemonstrasjon. Det er... Rett og slett. Ja. Gamerpilsen presenteres i samarbeid med Esportal og Telemarkskilt. Da... var det rett og slett over. Match nummer 2 i GP-cupen over, og det er sånn at det er Jorseth og gjengen, vi drar de rett inn i studio. Halla gutter, både Geir og Jorseth med oss i studio. Geir, vi får starte med deg. Det gikk ikke veien. Hei Seb! Hei hei! Det var... Hei gutter! Hei! Hei Risla! Hei! Hallo! Ja vel, nei da, det gikk ikke veien. Det var... kunne vel egentlig bare spilt Gathers med full finestack, men den... det hadde vært moro her, det. Hva er det som skjer nå? Nei da, det var... de spilte... Altså, jeg kan ikke si de spilte bra, det kan jeg ikke si, men det var fortjent seier da. Men jeg synes nok kanskje det var litt ufint å spille litt rann her. Ja, det meldte vi også i studio. Ja, det var noe kniving og det var noe greier. Og han godeste Jorseth har jo fått samlet et lag som kanskje... Det kan, spørs om ikke Embla har gått på en smell der og så akseptert Jorseth og Alex som en duo. At det kanskje var litt for stivt. Og så... Vi har fått inn han her i luringen da, GT, som er facet level 9 i tillegg, og Solid, som er facet level 10. Så dere møtte et utrolig, utrolig sterkt lag på papiret der, i hvert fall. Men dere gjorde ja, det beste da. Ut av det. Også, ja, nei, det var vrient å få noe play ut av det, for du visste jo ikke hva som skjedde. Det var jo liksom ikke noe logikk på noen ting, så da ble det vanskelig for oss å få samlet oss. Vi fikk liksom... Vi hadde noen avtaler som vi hadde gjort på forhånd, hva vi skulle prøve på å forandre, prøvde å forandre litt underveis, men det var ikke så lett, og de hadde noen som traff veldig bra, så... Ja. Jeg synes i hvert fall dere gjorde en veldig herdig innsats, og det er klart at når dere på en måte har gått såpass langt å skaffe bilder med NAV, ja. Det er jo utrolig, det var kjempefint, det sa jeg også i hylle. Så dere på en måte vant jo kanskje litt mer på den... spillestilen da, fordi autosniper og kniving er liksom litt i hvert fall systemet. Ja, nei, altså det er helt, helt ok, men det er liksom og fortjent seier, så det og ikke noe jeg bare tenkte det at det er greit å kommentere det. Ja, og det støtter jeg 100% i, jeg, og hvis vi kan disse Jorseth og gjengen på noe som helst mulig måte, så skal vi selvfølgelig gjøre det. Og du er velkommen til å være med oss og kaste deres neste game, Geir. Da skal de jo møte... Da skal de jo møte undertegnede. Ja. Jeg må gjøre seg på banen og få litt... Ja, men... På de gutta. Ja, jeg tror vi sier at det sånn var det. Og det er nådesløst i sommerkøppen i år, Geir. Det er... Et game taper du, så er det på huet og revet ut. Så... Ja, det synes jeg er moro også. Ja. Det var mange av oss som hadde nervene i høyspenn og gledet oss til kampen, så det var absolutt moro, og jeg synes
det sportslige utvalget har gjort en bra jobb, selv om vi gikk på en smell nå da. Ja, det kommer jo fra å vinne sist cup til nå, så ryker ut i første game deg og para. Så, men meg og Eli har i hvert fall hatt en sånn uoffisiell kåring. Til nå i cupen så har dere stilt opp det vakreste lagbildet, eller hva skal vi kalle det, avataren. Imponert så, over det. Veldig, veldig bra der i hvert fall. Mye ja. Bedre enn det andre laget. Gratulerer til seieren til Jorseth-laget i hvert fall. Ja, det er greit. Da skal vi la deg slippe der, Geir. Det er ikke noe trivelig å sitte her etter et tap, så skal vi høre med han her andre kino. Kan jeg bare skytte inn en ting? Ja. Ja, nå er det Jorseth og på en måte Topfor som er på en måte the villains da, i cupen så langt. Ja, Eller Haugen 2-lag. Ja, altså de prøver å spille på seg et sånt stempel de også. Men det jeg skal si var at de var jo faktisk det tiende laget som kunne velge spillere. Når du liksom nevner GT Norway og så videre, så var det mange som kunne valgt han før. Absolutt. Det et godt poeng. Ja da. Ikke noe å si på det. Det var jo bra spilt av både Jorseth og laget, så... Ingen. Det var det absolutt. Sender du en klem med Geir? Jo, jeg ser det en som er veldig glad for å se Geir fly ut av køppen. Ja, kan det være en som begynner på R og slutter på jekkesnifferen eller noe? Ja, det er det. Ja, det kunne jeg tenkt. Men, Teknosaur, de som taper, de får ikke sånn behandling her i studio. Så nå skjerper du deg, eller så får du en sånn mute-rød greie. Det er de som vinner, kan vi ta litt. Men de som taper, de skal få en skulder å gråte på her. Rysla, hva skjer i dag? Du må tråkke på sånn. Nei, stepper ut i den salaten gang på gang, altså. Ja, men jeg forlater, og så gratulerer igjen med seieren, og lykke til videre. Ja, hei. Ja, Jorseth, eller Haugen 2 som chatten har lyst til at jeg skal kalle det. Det ble 2-0 i maps. Vi vil ha litt informasjon. Hvorfor valgte dere Vertigo? Jeg tok bare kjapprat og fant ut at det er et map de definitivt ikke er noen fan av. Og det er et map alle vi kan spille helt fint, så da var det lett å velge det da. Ja. Og så banna vi... Inferno først, for der vet vi at Geir og Paraxis er solide. Ja. Og resten av gjengen nå, for så vidt. Nå må du bare... Jeg vet ikke at de to er gode. Ja, veldig bra. Må du bare hold your horses litt. Teknosauren, han har finnet frem nok en giveaway. Wow. Og det er den glokken her, Water Elemental, som er up for grabs. Og kodeord for den her, det er Haugen 2. Så for å få... Vær med på trekningen på her, så må det skrives Haugen 2, rett og slett. Så du får si fra når chatten kan skrive det, Rishla, når du har satt inn. Ja, de kan begynne å skrive nå. Ja, da kan dere skrive nå, så dere som har skrivet det på forhånd, dere må skrive det på nytt. Ja, Jorseth, da skal vi tilbake igjen. Dere valgte Vertigo, men dere banna Inferno. Ja. Dere startet med å banne Inferno. Og det er jo ganske spesielt sånn i GP-miljøets historie. Det er vel første gang det har skjedd, tror jeg. Men det er jo kjent triks det å spille motstanderne dårligere. Ja, det er det. Og hvis vi spiller Vertigo som vi kan og de ikke er så fan av, så blir jo det vår fordel, ikke sant? Så det var ikke noe mer enn det. Nei. Men kan det sies at dere hadde en på laget som prøvde å spille laget der dårligere? Jeg så det var noe teamskyting, og det var å hive molotovs på teammates. Ja, jeg har endt opp med et lag med en del interessante personligheter, vil jeg si. Så jeg skjønte jo det fort på begge mapsa her, at det er ikke så lett å kontrollere denne gjengen. For jeg må egentlig bare finne roen i kaoset da. Ja, og close ut rundene og få bomba til riktig sted og sånt. Ja, men jeg vil bare si til alle som hører på at dette her er et community for 18+. Så hvis Seb må ut og sjekke alder her, så er det fort vekk at noen kan ryke på det. Så vi må passe på å oppføre oss når vi spiller på alle mulige måter. Ja, og Seb er nådeløs på det. Altså. Det er på huet jeg var rett ut, hvis det er noen under 18 her. Ja. Nei, men det er bra. Jeg bare fikk noen mistanker når jeg så det bare var konsekvent litt molotovs på teammates og litt sånt, så må jo høre. Småskyting på teammates. Ja,
Det er jo ikke trivelig. Jeg får se om vi får ut av game vårt innen neste runde. Ja, det er lurt. For det kan jeg si at i det gamet sa jeg, så... Ja. Da møtes vi der. Håper jeg du får ut på samme tempo, for jeg tror ikke jeg får endret på det akkurat. Nei, det var høyt tempo. Det var spesielt høyt tempo på Mirage. Der gikk det... Det var gøy å se på. Det var vel ikke nødvendig å calle så mye, tror jeg. Eller? Nei, det var veldig enkle... Kan vi gå rushe B? Ja, nei. Se om gutta her går riktig vei eller ikke. Det er jo litt sånn. Så, ja. Ja. Nei, men det... Så Vertigo vant det veldig greit. Og så det ut som det skulle bli litt jevnere på Mirage. Der var det... Der hadde Hollywood-gjengen, de hadde et par spillere som skjøyt hardt der også. Med ja, og det, kanskje Lenny og Parra i spissen. Det er jo fem gode spillere vi møter. Og jeg vet at Paraxis er... spesielt god på Mirage. Ja. Det så vi både pistolrunden og en clutch her og der liksom, hvor han bare skrur det helt på. Ja. Der kommer det faktisk i chatten her at en på laget ditt innrømmer at han har 17 år, da må vi ta noen runder der og se om vi får gjort noen endringer på det laget der frem til neste bare runde. Bare gjøre researchen og ta den avgjørelsen du må. Jeg visste det, altså det var akkurat det jeg sa. Jeg så det på reaksjonstiden at det der er ikke en... Reaksjonstiden, ja. Ja. Ser du ikke på min reaksjonstid at jeg er 15? Du har veldig god reaksjonstid, Jurseth. Takk. Ja. Du spilte veldig godt i gamet. Han gjorde det. Nei, jeg brukte lang tid på å komme i gang, fordi det var som sagt litt kaos. Jeg er ikke vant til å spille slikt kaos hele tiden. Nei, altså, jeg vet jo hva det var. Du måtte ha litt tid for å komme deg, for at du har hatt nerven i høyspenn, for at du måtte dele informasjon. Så dere som ikke har fått det med dere, så har Jorseth, han har lettet på sløret. Og vi vet nå litt mer om Jorseth. Så får vi se en gang i fremtiden om det kanskje drypper noe mer, eller om han er Mr. Secret fortsatt. For det er bare lettet på litt på sløret. Det finner ut, da. Han er i filmbransjen. Går han å si det? Det går han å si. Ah. Jeg kan gjerne heller kalle det og si at det er i filmbransjen. Det høres jo enda kulere ut. Jeg synes det var kult nok sånn som det var, jeg. Det var jo helt topp. Ja, Aksel Hennie kommer inn her forslag i chatten. Det er det der, det er Aksel Hennie faktisk. Det er jeg som prøvde meg på Stian Blipp. Neida. Her er det Midget i Bikini. De kommenterer stemmen din, Jorseth. Overrasket av at han ikke leser inn lydbøker eller jobber på DPS. Jobber på DPS, så spesifikt. Ja, det er sånn. Kanskje du hadde liksom... Får man jobbe der med fin stemme? Jeg vet ikke, kanskje det er bare vesen da. Behagelig vesen, ikke vet jeg. Ja, men jeg vil jo ha den flotteste stemmen, folkens. Ja, jeg er jo Seb-fan når det gjelder stemme. Selvfølgelig. Ja. Men ja, nei, det var gøy, og vi fikk det til, og så håper jeg ikke det ble alt for at vi ikke var litt for toksik i både det ene og andre hjørnet med noe kniv og auto og sånn. Jo, det andre var litt toksik. Det var faktisk på grensa til såpass at vi kaller det litt ufint, men så er du innenfor. Det er jo våpen som går an å kjøpe og sånt. Er det topfloor-nivå, eller var det rett før det? Ja, så det er Teknosaurusen var inne på nå. Dere har faktisk spelt dere opp til... Dere har prøvd å ta over den der... Villen. Ja, skal vi se. Ja, dere har prøvd å bli skurk 2, altså. Det er jo... favorittutsagnet til Rishla er jo... you either die a hero or live long enough to see yourself become the villain, ikke sant? Ja. Det kan hende det også. Det er mulig. Ja, altså da ser vi at runde 2 er klar. Det er ryggesynken til Jorseth som har gått videre 2-0 mot Hollywood og gjengen. Og da ser vi at det er Team Rejects som røyket oppe. Topfloor går videre og møter Team Balder. Så det er... Nå vet jeg ikke hvem matchen er neste uke, da får kanskje Effie eller... Det er Prestige mot Pro Team, det vet jeg i hvert fall. Ja, stemmer. Da er det den på torsdag. Det er tirsdag neste uke, ja. Og så... Torsdag igjen er det Team Trivsel mot Effies gutter. Ja, stemmer. Så da har vi den gjengen der. Og så uka etter, så er det Team Balder mot Topfloor, og det er The MacDaddies mot ryggen til Jorseth. Nei, uka deretter så er det kun én kamp. Det er kun de to første ukene og to kamper. Ja, stemmer. Ja. Helt, ok, greit. Og så vil det være en...
Så vil det være en liten break før semifinalen blir spilt etter fellesferien. Tar jeg ikke rett der? Ja, stemmer. Så sånn ser da sommerkøppen ut så langt. Det er... Frykta dere at dere kunne havne rett ut, eller var dere liksom sikre på at dette her, dette fikser vi? Ja, nei, selvfølgelig. Jeg var veldig innforstått med at vi spiller mot bra folk som har peiling, og da kan alt skje. Men jeg var også selvsikker nok på at vi hadde såpass sterkt lag at vi skal rote det til også, til en viss grad. Ja. Og alle kan tape i CS hvis man ikke har dagen, det er jo en del av spillet. Ja. Har du noen spørsmål? Det er ikke så mye mer å utdype. Nei. Nei. Har du noen mer spørsmål, du, Elisabeth? Jo, det, jeg bare lurte på en ting. Er det, altså, det du jobber med, finnes det vennerabatt, liksom? Kanskje, en gang i fremtiden. Få se. Ja. Ja, fordi... Da får vi ta en rain check på det, men vi kan sikkert få til noe. Ja, jeg er hjemme 8. juli. Så bra. Ja, Teknosaur og lille prinsesse i studio, er dere noe å komme med, eller er dere fornøyd? Da tror jeg vi rett og slett kjører trekninga, ja, Tekno. Den er god. Skal vi se da. Genghis Khan, kom opp nå som seier herre her. Er du snill? Det var Kenta. Ja, Kenta har vunnet nok på en måte. Men altså, ja, det er helt enig. Jeg er faktisk i ferd med å begynne å innse at det virker som noe er rigget her, egentlig. Nå vant du forrige, var du ikke det? Ja, men jeg, den får jeg bare ta. Mens det er rigget, altså. Skikkelig rigget kommer det faktisk i chatten her. Det er faktisk det. Ja. Kenta har vunnet så mye greier nå. Ja, det der må vi få satt en stoppe for, egentlig, tenker jeg. Ja. Ja. Bare skriv masse spørsmålstegn i chat. Neida, Kenta. Åh, han har vunnet to ting totalt. Ja, han har på en måte vunnet en karambit da. Du har vunnet mer enn nok. Men vet du hva, det skal sies at Kenta er faktisk en som gjør veldig mye retur også. Sånn teknisk og med den hot tub streamen og så det synes jeg er innenfor. Ja. Helt klart. Men akkurat i dag så har jeg stått på den tekniske siden og laget noen emotes. Oi! Jeg så det! Så der laget jeg en Technosaurus emote, og så er det laget en Elisvetis emote på Twitch. Elisvetis. Ja. Og det må jo komme en Seb-save der også. Ja, jeg bare vet ikke hvor jeg lager den sist. Jeg hadde tenkt å laste opp den nå. Ja, fantastisk. Men da tror jeg egentlig at vi sier at det var det herfra, og så kommer det til å streames til uka på både tirsdag og torsdag med cupkamp, og i løpet av helgen så er det noe, det er noe sånn her event på ESportal som det er mulig at vi kommer til å hive oss på og kanskje kjøre noen Stargathers. Da kommer vi også til å streame det, så hvis vi gjør det, så er det bare å hive seg med og så se om dere kan vinne noen drops der. Ja. Takk for hjelpen i studiet da. Vi vinneren av cupen får 300 euro også. Jeg ser Jorseth skriver at de som vinner cupen får fyrstekake. Som heter Jorseth. Laget som vinner, de får 50 euro per spiller for å vinne cupen. Så det er ESportal som stiller opp med det. Det er veldig bra. Det er fantastisk. Yes. Da sier vi bare takk for nå. Og for nå.